Vi lever i et samfund hvor vi masseproducerer jo virkelig mye. Vi har et kjempeforbruk. På et eller annet tidspunkt så blir vi nødt til å gjøre det på en bæredyktig måte. Noe av det som er så fett med ingeniørutdannelsen er å kunne anvende kemien til noe man kan bruke til noe. I løpet av mitt arbeidsliv så har jeg lyst til å vite at jeg har bidratt til noe godt. At det er et skritt i den riktige retning. Og det er helt klart mitt mål med det her.